En brudemarsj, altså, fra, nei, etter Sven Gulbrandsen Meskestad. Og han var fra faktisk nabogården til Anders i Sandsvær. Han var født i 1795, og han var faktisk bestefaren til den verdenskjente komponisten Johan Svensen. Så det er litt gøy. Og så var han regnes som den siste som spilte i ridende i bryllup. Så da satt han vel på hesten med flossaten sin og spilte. Så jeg skal prøve å spille den brudemarsjen.